Velkommen til episode 3. Her i går, unna. Ja. Og det sikkert mange som lurer på hvor vi har satt oss i dag. Første gangen jeg har sittet her. Ja. Som regel så bruker jeg våre her. Ja. Vil du på der? Ja. Vi sitter i bassenget på Frambu, som snart skal byttes ut. Snart historie. Snart historie. 50 år gammelt er dette bassenget. Det er ganske kult å tenke på. Da har det holdt lenge og bra. God kvalitet. God som kvalitet. Alt annet på Frambu er. Godt sagt. I denne episoden så har vi også fått bryne oss på noen nye aktiviteter, takket være gode innspill fra dere som ser på. Det første vi skal se på i dag, det er Anders som prøver seg på samtidsdans. Anders fikk jo en oppgave av sin mentor, Elen, i å danse ut følelsen han har i kroppen sin når Rosenborg skårer mål. La oss se på det. Dansen din, Anders. Jeg må si at jeg er imponert over at du våger deg og kaster deg ut i å danse. Faktisk her i bassenget på Frambu. Hva følte du da du fikk den oppgaven om tema? Jeg prøvde å sette meg inn i... Jeg prøvde å følge Elen sine råd. Satt meg inn i situasjonen, sto på Lerkendal, sto med kjernen. Og da er det jo sånn eksplosiv glede, som med en gang.
Og det spørs jo hvem klubb vi spiller mot, men jeg tenkte Molde. Hvorfor akkurat Molde? Vi liker dem. Oh, nei. Nei, vi liker dem. Og da prøvde jeg jo å få det ut I en dans. Og det var ikke enkelt, skal jeg si. Nei. Hva synes du var mest utfordrende? Det var å få følelsene over I en dans. Bevegelse, rytme, få fota, hender, overkropp. Å få det til en dans og lage en det... jeg har jo ikke noen plan. Så jeg bare var helt alene I bassenget her. Mm. Trykt på knappen, og så improvisert. Det ble det, ja. Ingen plan eller mening. Jeg bare tenkt på situasjonen og prøvd å danse til den. Da du var ferdig å danse da, hva slags følelse hadde du I kroppen din da? Jeg tenkte I hvert fall, herre kan vi ikke sende. Men tilbake til delen. Ingen fasit. Nei. Det sånn jeg danser, og mitt bidrag, så det får gå godt nok, tenker jeg. Ja, det godt. Så ting godt nok. Jeg har deltatt. Jeg har gjort min første... Konkurranse? Nei, challenge. Nei, ting ikke konkurranse, Camilla. Du har gjort din første challenge, Anders, og det ikke verst. Og det kalles... Kolestans. Contemporary eller samtidsdans. Samtidsdans. Jeg har gjort min første samtidsdans. Det kan jeg skryte mor om. Ja, det kan du gjøre. Ja. Prøve. Mm. Hør på en sang, eller når du sitter og ser på VM nå I ski. Har du en følelse? Prøv å danse. Det spennende. Og hvis du har lyst, så kan du sende den inn til oss, så vi også kan få lov å se. Og det gjør du på frambu.tv. Blankis forbinder jo jeg med isfiske. Men nå så hadde vi på oss skøyta. Og Camilla, det kan jeg si at nå var vi begge litt på bortebane. Nå prøvde vi skikkelig en ny aktivitet. Det gjorde vi, Anders. Og jeg synes det var litt utfordrende å finne balansen. Ja, vi har jo en kameramann som tidligere hockeyspiller. Mm. Han prøvde å vise oss litt. Ja, og for å si det sånn, han skinner som en stjerne på isen. Ja. Det verste var jo å sitte ned på brygga, komme seg opp. Jeg var veldig glad for at det var et sånt gelender på siden der, som jeg kunne stø meg I og holde til litt. Det var trygt og godt. Ja. Men til slutt så måtte vi ut på isen. Det, balanse vel et... Balanse stikkord. Stikkord. Ja. Og prøv å være modig. Ja. Tørre å slippe seg litt løs. Slippe seg litt løs. Prøv å... Du kan bli fort stiv. Men hadde litt gøy, og det var jo egentlig litt gøy etter hvert som vi ble litt tryggere I skøytene, men ja. Og så det jo så deilig når man ute og sola skinner. Frisk luft, det jeg enig. Nok en gang altså, frisk luft og sol. Vi ser hvordan det gikk vi når Anders og Camilla skulle ut på isen. Bambier på isen. Kjør film. Sola skinn, Camilla. Yes. Det blå himmel. Det blå himmel, det blåser litt. Men hva gjør vi? Ja, hva I verden vi driver på med nå? Vi har fått vår hjelm og skøyter. Åh. Det kom nemlig et godt forslag om å gå på skøyter. Da vi spurte om aktiviteter, tips til aktiviteter vi kan gjøre. Så ja. Nå det jo... Det ikke så veldig lenge igjen før isen går, eller hva sier du, Anders? Nei, nå må vi utnytte mulighetene for å gjøre vinteraktiviteter. Mm. Og isen jo blank og flott. Ja. Litt rugglott, som det heter på fagspråket. Ja, men det fortsatt trygt. Det fortsatt trygt, fortsatt trygt. Og hvordan kan vi teste det hvis man ikke så bevandret på is som det du har? Du må borre.
borrehull I isen. Ja. Da ser du hvor tykk det. Du borret I stad, hvor mange centimeter var isen? 45 centimeter. Ja, det ganske tjukt. Ja, det tjukt. Det har vært en kald vinter. Ja. Men Camilla, hvordan skal vi klare her, Erik? Hvordan skal vi komme oss ut? Jeg tenker at her må vi bare ta sats. Ja, ber TV-en hva er det, blir ikke? Nei. Ok, du klar? Jeg klar. High five. High five. Jeg heier på deg. Jeg heier på deg. Åh, jeg beholder oss på beina. Ja, du kjempevondt. Ok, det bare å stå I Oi, det. Oi, du var flink. Kom igjen, Anders. Ja. Oi. Det går fint, Anders. Det går bra. Du god, Anders. Du kjempeflink, Anders. Og her må man jobbe med balansen, da. Ja. Prøv å etterligne Håvard Bøkko her. Og den pirouetten. Oi. Jeg kjører slalom. Oi. Det sikkert lurt med litt stave hvis man ikke har for god balanse. Ja, det var gult. Det var god. Det var Markus på det. Ja. Anders, jeg datt. Kom! Har du balanse? Ja, ja, jeg har balanse. Jeg kan jo sette på musikk, Markus. Det var mye enklere å holde til deg. Ja. Okay. Og så synger vi hver vår vei. I dag, Anders, så testet vi også en aktivitet der veldig lenge siden både jeg og du har testet ut. Vi tok med oss sofaen utenfor Frambu, et blankt ark, en blyant, og rett og slett tegnet. Vi har samme motiv. Ja. Vi hadde den nye, pene lavvån. Gapauken. Gapauken. Ja, det var riktig. Ja. Og vi skulle tegne den med fire trær, noen busker, litt små detaljer. Ja, og vi merket begge to at det var ganske lenge siden vi hadde tegnet. Men veldig gøy! Og nesten litt sånn å meditere, at man bare sitter og lar blyanten gå på det man ser på. Skøytene var jo motsatte. Da var vi stive kropper ut på glattisen. Nå kan vi bare sette oss helt rolig, slapp helt av. Vi hørte fuglene kvittre. Sola steika. Få det ned på arket. Følte du deg som en kunstner? Hva heter han I Farmen? Øde. Tenk litt på Øde. Ja, han maler jo faktisk bare kunst... Nei, natur og han. Skulle jeg. Se om maleriet liker Øde. Vi ser hvordan det gikk. Få litt inspirasjon. Ja. Og som de konkurransemenneskene vi er, som du er, som vi er, så tenkte vi at vi tegner hver vår tegning, og så kan folk stemme på den de liker best. Du, vi konkurrerer absolutt alt. Ja, ok. Så da skal publikum få... Publikum kan stemme. Ja. Vi tar bildet av hver tegning og publiserer det på Instagram. Og det bildet som får flest likes, vinner. Okay.
Premie, heder og ære. Premie, heder og ære. Frambus kunstpris. Frambus kunstpris. 2021. Ja. Og motivet? Det vår kjære gapahuk oppe der. Ja, oppe i kameratbanen. Vi skal ta en liten haug, en gapahuk og fem trær. Ja. Så nå får vi inspirasjon av fuglene som kvitrer, vind som blåser. Yes. Lett oss få ned på papiret, Camilla. Ja. Vi har med... Først har vi... Ark. Ark. Visklær. Blyant. Blyantspisser, hva kaller du det, Anders? Kvessar. Og så det lurt å ha noe å legge arket på. Ja. Da tok vi med vår bok. Skal du ha ark? Gjerne. Vær så god. Takk. Jeg legger midt her, Camilla. Ja, det var lurt. Så fin nok. Det nesten en fin aktivitet. Ja. Vi nevnte jo øde I farmen I stad, og vi har fått en challenge, Camilla, som folk forbinder ofte med farmen. Mm. Det var altså melkespannholding, ja. Eller I vår tilfelle vaskebøtteholding. Det stemmer det, Anders. Vi gikk inn på dette og fant ut at det skulle være 300 gram forskjell på meg som jente og til deg som gutt. Og så var det om å gjøre å holde bøttene I ro så lenge som man klarte. Strake håndledd og rett ut. Mm. La oss se hvordan det gikk på melkespannholdningen. Vi har tatt samme vekt på bøttene som I farmen. Mm. Jeg har mer vekt enn Camilla ettersom jeg mann. Det 300 gram, Anders. Gram I gram. Det enkle regler. Yes. Vi skal holde dem mest mulig ut. Ja. På bøtta så har vi en tråd og en binders. Mm. Når den bindersen slår I bakken, tapt. Den personen har tapt. Ja. Det gjør seg vinn I dag også. Ja, på straffen, Anders. Hva det? To fulle bøtter med vatten over seg. Heller lykke. Lykke. Okay. Ok, da starter vi. Da starter vi. Ferdig. Gå. Anders.
det var godt. Ikke feil for mye. Nå var vi flink. Det var en god... Det var en god konkurranse. Gratulerer. Takk. Da blir det to bøtter med vatten. Bare det vannet her. Vi skal fylle dem opp. Gratulerer med seieren, Anders. Den var... Fortjent, Camilla. Den var fortjent. Var den det? Ja, nå skal jeg jo si at... jeg har ikke sett deg så sur noen gang. Ja, det tapet har kostet faktisk litt. Ja, så nå slutter vi med sånne challenger, sånne utfordringer, der vi konkurrerer. Camilla blir rett og slett for sur. Nei, jeg er aldri sur, Anders. Det tror jeg fra før, ja. Men vi har jo også den tegnekonkurransen vår, da. Ja. Hvilket bilde får flest likes? Ja. Alt skal konkurreres med deg, Camilla. Men det var gøy å gjøre en Farmen-ting. Det var veldig gøy. Både du og jeg er jo ivrige seere av Farmen. Elsker Farmen. Ja. Men siden jeg da tappte vaskebøtteholdinga, så fikk jeg jo en straff. Og det var ikke bare én, men to bøtter med isvann over meg. Og det var... kaldt. Vi får se hvor godt jeg traff på den. Nyte. Er filmkamera meg? Camilla, du må ha hodet opp. Nei, hodet opp. Du skal stå. Stå rett opp og ned. Jeg står. Jeg har tatt min straff. Camilla, hva skjer med innboksen vår? Den begynner å bli ganske full. Og det er jo veldig gøy. Tusen takk. Leopold, han har sendt et bilde som jeg tolker som om at han gir oss tips til en aktivitet. Ja. Som jeg tror du kanskje ikke har vært borte i. Nei. Vi kan se på bildet her. Her er det bildet av, hvordan Pokémon er det, Camilla? Det vet jeg ikke. Det er Pikachu. Og så er det en Pokéball som prøver å fange den. Spillet heter på Pokémon Go. Det er du glad i. Det er veldig glad i. Level 40, sier jeg. Oi. Det fremmer jo fysisk aktivitet. Det gjør så at du møter nye folk. Du kommer fort i prat med dem. Og du har en sånn felles glede med spillet. Er det koronavennlig? Det er koronavennlig. Det har jo Leopold tenkt på. Så neste episode. Kanskje vi skal laste ned spillet, eller du må laste spillet. Så kan jeg vise deg hvordan Pokémon fungerer. Kanskje det. Da kan vi ride i dag. Det blir gledelig. Så er det jo noen til som har sendt inn. Mm. Katja. Katja. Hun tror jeg har blitt inspirert av både Elen og deg, Anders. For hun har sendt inn en ganske kul TikTok-dans som ender i kjærlighet. Tusen takk for en nydelig dans, Katja. Jeg ble i godt humør av deg. Ja, den var fin. Kjempefin. Og har du lyst til å se deg selv på Frambu-TV, så gå inn på frambu.tv og klikk på den boksen som heter «Send inn bidrag». Vi viser deg med en liten film hvordan du gjør det. Vær ikke. Nei.
Send det inn. Vi har plass til mange flere bidrag. Episode 3 er ferdig. Det er den. Håper du har koset deg like mye som oss. Mm. Er det en morsom episode? Ja, det vil jeg si. Har du gått på skøyta noe mer? Nei, men jeg skal prøve å gå på skøyta helga, kanskje. Skal du? Har du? Nei. Gi meg tørr. Da skal jeg ta inn. Tusen takk for alle bidrag. Tusen takk for at du så på. Vi snakkes om 14 dager. Det gjør vi. Ha det bra! Ha det bra!